Nei, jeg tenkte på noe sånt, vet du. Og så plutselig så fikk jeg se et bilde i en avis av en kirkemåling fra Sverige, fra middelalderen, der en djevel sto bakom en kvinne som kinnade smør. Jeg visste ikke hva som hendte, men jeg satte meg pladask ned. På et kvarter så hadde jeg de tre første bøkene i Sagan om isfolket i huvudet, og jeg ringte opp min sjef, og så sa jeg at får jeg bruke overnaturlige sekvenser? Nei, sa han. Ok, bang, ingenting. Og så efter en stund så ringte han og spurte, du, hva mener du med overnaturlige sekvenser? Nja, det er svårt å forklare, sa jeg. Og så, ja, skriv tre kapitler så får vi se. Og så skrev jeg de tre første kapitlene, og så ringte de tilbake og sa at hele forlaget går omkring og skinner som en sol. Fortsett! Og det ble Sagan om isfolket, som skulle være 6 bøker, og som ble 47. Maratonserien som Margit skapte er en slektssaga, med handling fra middelalderen fram til i dag. Her er det intens kjærlighet, her er det overnaturlige krefter, her er det pakt inngått med Satan, og her er det de gode krefters evige kamp mot det onde. Isfolket tok fullstendig av på 80-tallet, og vant lesere i et antall som ingen hadde fantasi til å skjønne på forhånd. Sagan om isfolket har betydd veldig mye, egentlig. Når du begynner å lese en sånn serie så tidlig som i 13-årsalderen, så gir den inntrykk. Rita Våge henter fram en av sine kjæreste skatter. Den i stykker leste pocketversjonen av de 47 isfolkebøkene. For ikke å ødelegge dem fullstendig, har hun for lengst skaffet seg skinnutgaven av storserien. Men den intense lidenskapen knytter hun til den dagen hun som 13-åring fikk Margits bøker i fanget. Jeg tror ikke mamma de så noe til meg de første 14 dagene. Jeg satt buren på rommet mitt og leste de fra perm til perm. Så sier jeg har jo lest de en 20 ganger fra 1 til 47. Og 20 ganger? Ja, minst tror jeg. Altså, du lever deg inn i bøkene sånn at du ikke registrerer. Du må kikke opp av og til for å se om du skal stoppe bussen snart. Når jeg leser, så lever jeg meg så inn i det at resten av omverdenen den eksisterer ikke. Lidenskapelige Sandemo-lesere finnes det så mange av at de har organisert seg. En av gruppene er Norges Isfolkeforening. Kontakt foregår på internett. Og så intenst er forholdet til bøkene at medlemmene velger seg en isfolkeperson som de gjør til sin egen. Min karakter da er Hallkatla, som levde på 1300-tallet, slutten av 1300-tallet. Og for å kunne mer fylle ut og være hennes rolle, da, så lager jeg et kostyme. Og med et ferdig kostyme, bygd på Margits beskrivelse av Hallkatla, kan Rita senere treffe andre Sandemo-fans til rollespill fra isfolket. Jeg vet ikke om de drev så mye med figursying da, når, på 1300-tallet. Det er egentlig en egen lyst til å sette seg enda mer inn i Sagan om isfolket. Det der at du faktisk tar personligheten til en karakter. Du lever deg enda lenger inn i handlingen. Isfolkeseriens popularitet eksploderte. Og hjemme i postkassa hos Margit og Tove kom det haugevis av brev som det gjør ennå i dag, fra alle slags lesende folk, med trang til å få sagt hvor viktig bøkene er. Jeg leste dine bøker om isfolket første gangen når jeg var i 9-10-årsalderen, og fastnet i dem totalt. Jeg bare leste og leste. Nå leser jeg dem på tredje gangen, og tycker at det er like bra, om ikke bedre nå, når jeg leser om dem igjen. Rekordet som jeg vet om er en journalist som hadde lest Sagan om isfolkets 47 bøker 31 ganger. Og det, jeg vet ikke om det er noen som slår det. Hjem til Tove og Margit kommer det jevnlig nye utgaver av isfolket som Tove lager i uthuset. For selv om Margit avslutta serien i 1989, så bergtar den stadig nye lesere. Sagaen er til nå utgitt på 8 språk, og tallet på trykte eksemplar er svimlende 20 millioner. For å fatte det tallet, tenk bibliotek. Ta samtlige bøker i hvert bidige folkebibliotek i Norge, og legg dem sammen.
Da kommer det opp i det samme tallet som Margit har prestert, bare med bøkene om isfolket. Hva skyldes den grenseløse appellen? Da Margit Sandemo kom med sin saga om isfolket i begynnelsen av 80-årene, så tror jeg hun traff to helt sentrale tendenser i tida. For det første så traff hun en slags kvinnebevissthetsbølge. Etter at det store kvinneopprøret i 70-årene viste det seg helt umulig å selge tradisjonelle kjærlighetsromaner lenger. Romaner der en passiv og ventende heltinne sitter og venter på at ridderen på den hvite hesten skulle komme og hente henne. Og Margit Sandemos heltinner er nettopp ikke slik. Det er heltinner som moderne lesere kan identifisere seg med og drømme seg bort med. Den andre tendensen hun traff var en slags okkulthetsbølge. Og jeg tror at hennes popularitet også har med dette å gjøre. At hun, hun kombinerer to helt sentrale tidstendenser. Nye kjønnsroller og et nytt kvinnesyn med en interesse for det overnaturlige. Etter suksessen med Isfolket tok Margit knapt en fridag før hun begynte å skrive nye fortellinger som alt var klar i hodet. På løpende bånd kom seriene Heksemesteren, Sagnet om lysets rike, De svarte ridderne, Blålys og nå altså Trollruner, i tillegg til mange frittstående romaner. Tallet på trykte Margit Sandemo-bøker har passert 36 millioner. Ingen annen nordisk forfatter har slike tall. Det er klart at hun har vært en viktig norsk forfatter. Og jeg tror også at når det gjelder populærlitteratur, så er det få som kan fortelle en historie så fengende og godt som Margit Sandemo. Samtidig er det en kjent sak at mange bokfolk vegrer seg mot Margit Sandemo. Vi går tilbake til biblioteket, der kiosklitteratur ofte har hatt dårlige kår. Det vil si, enkelte bibliotek har suksessbøkene. Men leter du hos landets to største, Deichmanske i Oslo og Bergen offentlige bibliotek, så finner du ikke Sandemo. Vi har ikke kjøpt den inn fordi vi syns nok at dette er litteratur som ikke er så veldig høyt kvalitetsnivå på. Og den er lett tilgjengelig for enhver som ønsker å kjøpe den. Skriver Margit Sandemo for dårlig? Vi syns vel at det er i grensen underholdningslitteratur som stort sett ikke helt holder den kvaliteten vi ønsker å legge på vårt bokinnkjøp. Og hva med Margit sjøl? Hun bryr seg strengt tatt ytterst lite om litterær kritikk og manglende bibliotekinnkjøp. Man måste ha en enorm fantasi, och det har jag fått. Och har man fått en sån fantasi så ska man inte kasta bort den med att säga att om inte jag kan skriva djuplodande litteratur så vill inte jag skriva i det hela tatt. Det är ju att kasta bort en gåva. Så jag skriver mina rövarromaner och det går bra. Enda har ikke Margit funnet det perfekte bosted for sine 1400-tallshelter i Trollruner. Nå vil hun undersøke Gyllebo, restene av et lite slott i Østerlen fra rett epoke. Hun vil se om det virkelige Gyllebo kan brukes som Ravn og Ilianas svenske hjem. Ja, de kan jo ikke gjerne ha kommet hjem til en sånn her sak, for det ble litt luftig kanskje å bo der. Absolutt. Den her inngangen. Jeg har gått her en gang før, og der møtte jeg motstånd. Hvordan? I luften. Nei. Har du kontakt med Ravn og Iliana og disse personene dine her når du Nei, står her? Nei, det har jeg ikke med. Kontakt med et gjenferd, ja. Her og nå? Her og nå, ja da. Men det er ikke farlig. Det er ikke farlig, altså. Så, er det sant? Ja, det er det. Men det er så vanligvis, det bryr jeg meg ikke om. Men det er ikke noe farlig, og det er en mye beskjeden typ. Jeg tror det er en tjeneste P.
pike eller noe sånt. Og det forekommer mest her just der borte. Nei, men da tror jeg at jeg gir opp den her. Jeg har et problem her, altså. Jeg måtte ha et virkelig ordentlig slut med god atmosfære og alt sammen. Og da vet jeg ingenting annet enn at jeg må reise til Island, der jeg har vært mange ganger. Og der finnes et sted der himmel og jord og liv og død møtes eksakt. Og der tror jeg, der får jeg den, just den inspirasjonen som jeg behøver til avslutningen av denne boken. På flyplassen ved Reykjavik, Island. Ekteparet Atti og Anna venter på Margit, deres gode venn. Margit har hatt en voldsom dragning til Sagaøya siden hun første gang var her en gang på 80-tallet. Reykjavik og bylivet har vært totalt uinteressant på alle islandsreisene. Derimot trekkes hun mot øde villmark. En av bokseriene foregår her, Heksemesteren. Ellers er Island stedet for å hente inspirasjon. Og reiseleder er alltid villmarkseventyreren Arngrimur, eller Atti Hermansson. Han har krysset Island på alle tenkelige og en del utenkelige måter. Og gjennom besøket til Margit blitt nært knyttet til henne. Men denne gangen har Margit en hensikt med reisen langt utover sport og friluft. Hun har åpnet mine øyne for andre krefter som finnes rundt i landet. Krefter som jeg aldri trodde skulle være der. Så vi klarte å kjøre. Sandin brennur sóla og bak við Arnarfell. Hér á reik er margur óreitt andin, úr því fer að skyggja á jökulsvell. Grotti leiði drösurinn minn, ljúur verður síðasti áfanginn. Grotti leiði drösurinn minn, ljúur verður síðasti áfanginn. Ja, Margit. Nu är vi klara till att köra ut av huvudvägen och in till Laki. Ja. Ifølge Margit själv är detta hennes sista islandstur. Hon vill uppsöka, som hon sa i skriverummet hemma, ett sted där livet möter döden. Kratan är ju många, men Laki är den största och den kraftigaste. Den är ju här uppe. Så kör vi. Stedet Margit trekkes mot i ødemarka har en fryktelig historie. Hun vil til Lakagígar, sentrum for et gigantisk vulkanutbrudd. Det hovedsakelige målet det er å komme inn og kjenne nærheten av, ikke døden, utan av det fremdeles levende jorden. Jeg vil komme i kontakt med den lava som gjorde det her. Jeg kjenner for den. Jeg vet ikke om du fatter hva jeg taler om. Men det er det jeg spøker. Svaret på om jeg fatter slike tanker er inntil videre nei.
Men så tar vi en pause, og Margit forteller at dragningen til Island handler om et slektskap hun føler til folks åpenhet her til det utenomjordiske. Om man nu nevner en liten detalj, så er det det at de tror på at det finns en värld ved sidan av oss. Og det tror jeg også, for det vet jeg. Men det er liksom så fint at vite at her finns de overalt. Er det noe som gjør at du lettere kommer i kontakt med det overnaturlige i dette landskapet? Ja, til å begynne med var det litt ubehagelig, for da kom jeg i kontakt med gjenferdene. Og det er en annen dimensjon igjen. Og det var, da var jeg litt skremt, men når jeg oppdaget alverne og hur det var med dem, da kjente jeg det bra igjen. Å, fy fara, jeg må ta et bilde. Dette må jeg nesten ta et panorama av. Nei, det ble fel. Nei, det ikke... står en fin alv der borte. Der, ja. Ja, der var du fin. Jeg må innrømme, Margit, at nå har jeg lest noen av bøkene dine, og der dukket det opp sånne alvevesen akkurat det stedet her. Her kunne de ha dukket opp. Ja, ja, absolutt. Om de ikke er. Jeg har en kjensle av at de er her. Djup, altså. Alvedalen døper Margit stedet før at de forbereder bilen på en kraftanstrengelse for å komme lenger inn og høyere opp. Skal vi opp eller ned nu da? Jeg tror vi må prøve et forsøk til. Jeg tror vi med full fart nå. Ja, vi prøver. Vi prøver. Går det så går det. Litt til. Den gikk nå. Tada! Så nærmer vi oss Lakagígar, der jordas indre herja landskapet så dødelig. Det var i 1783 hele området revna. Fra 130 krater velta lava ut i nesten et år, det største samlet vulkanske utbrudd noe sted i moderne tid. Langt inn i fastlandseuropa og Storbritannia nådde askenedfallet. En katastrofe for Island, forgiftet jord, husdyr som bukka under, hver femte islending døde av underernæring. Inntil kjernen av dette er det Margit vil, for å kjenne noe jeg enda ikke skjønner. Nei, nå klarer jeg ikke å gjøre mer av det her.